Vårt neste foredrag handler om noe som er viktig for alle oss som holder på med kartlegging og er ute i skogen og ønsker å vite hva er det vi har funnet for noe, nemlig artsbestemmelse. Med oss er Wouter Koe, som siden 2012 har jobbet som seniorrådgiver i Artsdatabanken. Og i november i fjor leverte han et vellykket forsvar av sin doktorgradsoppgave. Og den heter Improving the Citizen Science Data Corpus for Science and Management. Som løst oversatt blir forbedring av folkeforskningsdata for vitenskap og forvaltning. I dag skal han ta oss igjennom hva han gjør, med blant annet maskinlæring for å hjelpe folk med artsbestemmelser. Og det er her vi kommer inn på kunstig intelligens, som jeg hadde i introduksjon til Wintershop-treffet. Og vi kjenner igjen en av disse tjenestene som artsorakler. Gratulerer med disputasen, og velkommen hit, Wouter. Yes, enda en foredragsholder fra det lære landet. Jeg skal prøve å holde kort, sånn at vi har litt tid til spørsmål. Det regner med det kan bli. Jeg er seniorrådgiver i biodiversitetsinformatikk, som er et fancy måte å si at jeg er biolog, men jeg liker å kode. Det er det jobben min går ut på. Jeg har de siste årene spesielt jobbet med artsbestemmelse i ulike former, for jeg mener nemlig at artsbestemmelse er jo kjernen i det vi jobber med. Hele fundamentet under alle kartprodukter og kunnskapsprodukter vi har, er jo bygd på at noen har tatt en diagnose på en art eller på et høyere takson. Og det der er ikke bare en frimerkesamling for oss i Artsdatabanken, det er et viktig beslutningsgrunnlag, som dere sikkert alle vet, for kommuner og fylkesmenn og politikere og diverse. Så det her er viktig at vi får så riktig som overhodet mulig. Men vi vet at det er en ujevn fordeling på hva vi får inn av artsbestemmelser. I artsobservasjoner er 80% er fugler, fordi folk flest kan fugler og kanskje relativt lite om andre ting. Det er fordi artsbestemmelser i seg selv er et krevende arbeid. Jeg trenger ikke å fortelle det til dere, men det er veldig krevende å artsbestemme. Og ikke bare det er også ofte utilgjengelig kunnskap. Den kunnskapen finnes, men den er ofte gjemt i hodet til folk. Det trenger masse erfaring, eller hvis den ligger i bøker, så er de bøkene vanskelig å finne. Ganske vanskelig å lese hvis du ikke har erfaring med dem. Og jeg mener at der ligger det en oppgave for Artsdatabanken. Så de to tingene jeg har jobbet med de siste årene, også i forbindelse med doktorgraden, men også i Artsdatabanken der jeg jobber, først og fremst artsorakler og bestemmelsesnøkler. Jeg kommer til å si litt om begge, kanskje mest om bestemmelsesnøklene. Men jeg starter med artsorakler. For dem som ikke har sett det før, det er en app som ligger ut på Play Store og Google Play, som er gratis til nedlasting. Jeg har laget den. Og den er da et samarbeid med Naturalis Biodiversity Center i Leiden, som kjører modellen for oss. Det er vår norske modell, så den kjenner til norske arter. Appen ser sånn cirka sånn ut, og den funker sånn at du tar et bilde med mobilen, eller du velger et bilde som du har tatt fra før. Du zoomer inn på arten, og så trykker du på identifiser, og så etter noen få sekunder så får du et svar på hva det kan være med treffprosent. Og det er viktig å huske at den der treffprosenten er ikke det samme som sannsynlighet. Så hvis du får 100%, da betyr det ikke at appen sier at det her er skråsikkert den arten. Det betyr at den vet ikke om noe annet det kan ligne på. Jeg skal si litt mer om det. I et nøtteskall så er appen basert på kunstig intelligens. Vi har vært innom det før. Kunstig intelligens betyr jo egentlig per definisjon at den ikke er særlig smart. Den er kunstig intelligent. Og det vil si at den har kun sett bilder. Og vi som mennesker, hvis vi ser en sopp, så har vi formet oss i hodet et 3D-bilde av hvordan soppen egentlig ser ut. Og vi kan tenke på soppen fordi vi har sett andre sopper før. Kan vi se på det bildet på en helt annen måte enn en datamaskin kan, for den ser bare piksler, og den vet ikke at det er
hvilken del av bildet er soppen, og hva er bakgrunnen, og alt det der man lærer. Det gjør man ved hjelp av mønstergjenkjenning. Og for å fungere så må man ha veldig mange bilder. Man må ha sett samme art fra forskjellige vinkler, forskjellige lys, for å finne ut hva som er viktig i bildene for at det skal være den arten eller en annen art. Det gjør vi ved å trene modellen med bildene stort sett fra artsobservasjoner. Der har vi nå mer enn 2 millioner bilder. Vi prøver å oppfordre folk, særlig i neste versjon av artsobservasjoner, å legge inn flere bilder, og vi gjør det enklere, sånn at det skal bli mulig. I praksis så fant vi ut at vi lanserte i det vi trodde var midt i korona, som viste seg å være starten av korona, juli 2020. Og appen ble kjempepopulær, vi var masse i media, og vi tenkte at det her er et sånt unntaksår, der vi får aldri mer om tallene her. Men vi ser at hvert år så blir mer og mer brukt, og nå i år så var vi opp over 30 000 spørringer per dag i høysesongen. Og selv om vinteren så har vi jo et par tusen spørringer hver dag. Så det er veldig kult. Når jeg er ute og snakker med folk og sier at jeg jobber for Artsorakelet, så er det flere og flere som forbinder det med Artsorakelet. Så det er litt gøy for meg som har laget det. I praksis, vi vet at alle starter med selfies. Når du laster ned appen, vi hadde statsråden på besøk. Det var det første han gjorde. Og det er helt greit, for det er en fin måte å bli kjent med appen på, og du ser at, oi ja, den kan ikke mennesker. Nei, selvfølgelig, for mennesker kan ikke rapporteres inn i artsobservasjoner. Og det er veldig gøy å se hvordan art er du, og hvordan art er du, og det. Det er mye moro med det. Men vi ser også at en mye bredere taksonomisk bruk av appen enn det vi ellers ser i artsobservasjoner. Det er veldig mange som ser på planter, som ikke er den artsgruppe som rapporteres mest i artsobservasjoner. Men de er lett å ta bilder av med mobilen, og det er det folk har et forhold til, men vet relativt lite om. Så de blir brukt mye til det, og det er veldig gøy, for da kan de lære, og da kan de begynne å rapportere når de har lært å kjenne igjen artene, så det er et verktøy til det. Jeg har vært i felt med diverse folk som bruker appen, blant annet ungdomsskoleelever. Og jeg er positivt overrasket over hvor kritisk de er til appen, og de tar et bilde, og de får treff. Men det der kan ikke helt stemme. Og så begynner de å se på bilder av både nummer to, eller kanskje de tar et bilde til. Så de tar det med en klype salt, og det er akkurat det vi vil. Vi har jo lagt masse arbeid i grensesnittet for å oppfølge folk til å tenke selv, ikke bare rapportere. Dette er et verktøy som kan hjelpe deg på vei. Det kan også hjelpe deg på en helt blind vei, men det er et verktøy å bruke det for det det er. Og vi merker at det kan være et læringsmiddel. Vi var, eller ikke vi, men andre var litt redde for at med en sånn app, så begynner folk å bare ta bilder og slutte å tenke selv, for appen har jo svarene. Men det vi ser er egentlig det motsatte, at folk tar bilder av den planten, og så tar de, hvis du har fått det samme svaret 5 ganger, så begynner du å lære og kjenne igjen arten selv. Og det er veldig gøy, det merker jeg selv, og jeg kunne jo nærmest ingenting om planter, og nå kan jeg litt mer på grunn av artsoraklet. Men jeg tror ikke, og det er heller ikke målet, å erstatte biologisk kunnskap med sånn kunstintelligens. Det er et verktøy som kan hjelpe både oss og allmennheten, men det er ikke nok, og det vil det aldri være, og det er heller ikke målet. Vi trenger taksonomisk ekspertise. Du må inn i detaljene, du må ha ting under mikroskop, og du må, altså, trenger ikke forklare dere hvor vanskelig sånne ting er. Problemet med sånn taksonomisk kunnskap er at den holder på å forsvinne. Som jeg sa, den ligger i bøker som kan bli utdatert, som ikke får ny utgave, som er vanskelig å lese, vanskelig å finne. Og så ligger det masse erfaring i hodene til folk, og folk har en tendens til å forsvinne etter hvert. Og hvis de da ikke får tatt vare på kunnskapen de sitter på, så risikerer vi at den forsvinner. Og det er jo ikke like mye fokus nå i biologistudiene på taksonomisk ekspertise enn det var før. Så det prøver vi å gjøre noe med ved å tilby muligheten for å lage digitale bestemmelsesnøkler. Mange av dere kjenner sikkert til det, men hvis du går på
artsodebanken.no/artsbestem, så har vi en, tror jeg, rundt 16 nøkler vi har der nå. Vi har flere fra artsprosjekter som ikke er kommet opp på der enda, men det blir jo etter hvert det også. De der nøklene er altså laget av artseksperter som har en tilknytning til en vitenskapelig institusjon. Det har vi som krav, for vi må vite at selv om den personen går av med pensjon eller det finnes en annen jobb i et annet land, at institusjonen tar ansvar for å oppdatere nøklene og holde den av sjur. Og de deles da hos oss, og de ligger hos oss, men det er ikke våre nøkler vi tilbyr systemet. Her er et eksempel på en sånn nøkkel, en øyenstikkernøkkel. Jeg har med vilje ikke tatt noe som har med sopp å gjøre, for da oppstår det diskusjoner. Den funker sånn at du har en liste med arter, og du har helst flere spørsmål om gangen du kan svare på. Og det her er jo en fordel med en digital nøkkel. Hvis du sammenligner med nøkkel i en bok, der har du for hvert steg. Du må vite svaret for å komme videre. Hvis du ikke vet svaret, så er du støkk. Her kan du, hvis du ikke helt vet det med hvilestilling, for kanskje du har funnet en død øyenstikker, da kan du si noe om øynene eller om vingeformen. Og ved å svare på andre ting, så kan du likevel komme i mål. Du har kanskje svart på litt flere spørsmål, men du, vi har også en nøkkel på glansvinga, altså sommerfugler. Der har vi spørsmål alltid om både oversiden og undersiden av vingen, for du kan sitte med et bilde der du ikke ser alt. Så der kan du komme med samme nøkkel i mål, uansett hvor siden du ser på. Dette funker også på mobil. Hvis du bruker nettstedet på mobilen, så ser den sånn ut. Og da er den ganske brukbar i felt. Jeg tror at vi etter hvert går over på å ha en app der også, sånn at du kan laste ned nøkkelen på forhånd og kan ha det i felt, selv om det er dårlig dekning og har med deg informasjon i lomma. Men for å få til alt det her, så trenger vi en standardmåte å lagre alt den kunnskapen på. Vi kan ikke lage en egen app eller en egen nettside til hver artsekspert. Vi må ha en standardmåte å jobbe på. Og hvis du snakker med, eller hvis jeg snakker med biologer, hva er standardverktøy alle jobber med, så er det jo gjerne Excel alle jobber med. Så det har vi tatt som utgangspunkt. Det er noe folk har som er kjent med. Så vi prøvd å lagre artsinformasjon i Excel som kan brukes i nøkkelen. Og det ser det cirka sånn ut. Dette er en liten forenkling av samme øyenstikkernøkkelen. Du ser i kolonnene står egenskapen, altså spørsmål, svar og flere svarmuligheter. Så har du i raden bortover, så det blir da kolonnene sånn, har du artene. Og de er da krysset av med enten en verdi av 1, som betyr at denne arten har alltid denne egenskapen. Motsatt har du 0, denne arten har aldri denne egenskapen. Vi kan ha verdier mellom, som betyr at denne arten kan ha denne egenskapen, men ikke nødvendigvis alltid. Og vi har tomt, som kan bety enten ukjent eller ikke relevant. Hvis du har en vingeløs art, så er det ikke noe vits å spørre om fargene til vingene. Så der vil det ikke stå noe. Problemet med det her, det funker jo greit, den øyenstikkernøkkelen, og det funker fint, men det du egentlig gjør er å koble en flat liste med egenskaper mot en annen flat liste av arter. Og da mister du ganske mye muligheter til å gi kontekst, for biologien er ikke flat. Vi har taksonomien, alle de artene de har et forhold seg imellom, som kan være viktig for nøklinger. Både arter og spørsmål og egenskaper har en geografi. Noen arter finnes bare noen enklere steder, eller de har visse egenskaper innenfor visse områder. Alt sånt kan du ikke putte i en sånn flat tabell uten at den blir enorm og helt uoversiktlig, og ingen kan jobbe med den. Det er vanskelig nok sånn som det er. Likens med morfer. Arter kan ha forskjellige morfer eller former. Tallverdier, flerspråklighet, alle de tingene er ting som vi har et ønske for, men som vi ikke får til i Excel. Så vi, og egentlig og verden, for jeg leter og fant ingen system som kan gjøre alle de der tingene. Verden trenger noe bedre. Så det jobbet med i doktorgraden.
Og her er artikken som kom ut av det, rett etter disputasen, så det var vel desember at den kom ut. Der vi foreslår et format for å kunne lagre identifikasjonsnøkkelinnhold på. Og måten det her da funker på er at det er ikke lenger en tabell, men det er relasjoner. Og den skrives i noe som heter JSON, for dem som er nerder som meg, er det her tydelig JSON, altså ingen problem med det. Men hvis vi sender inn det her som en artikkel, så vil vi få rejection ganske fort, så vi trengte i artiklene, så trengte vi noen eksempler for å forklare hvordan det her formatet funker. Men vi ville unngå at hvis vi da bruker en soppslekt som eksempel, at da sendes det en soppekspert som skal gå inn i detaljene og si ja, nei, men egentlig så er det... Og det er ikke poenget med artikkelen, det her handler om formatet. Så målet var å finne en måte vi kunne bruke en kompleks, men ikke reell taksonomi, sånn at vi kunne vise alt nøkkelen kan uten at noen vil steile og si at ting er feil. Og da tenkte jeg at det er en fin mulighet å bruke Pokémon på. For de er ganske avansert, og de har masse greier. Men det er ingen som skal diskutere taksonomien til Pokémon. Så da laget jeg en artikkel med masse Pokémons. Og det likte ikke tidsskriften, for de var veldig redd for rettsak mot dem av Pokémon Inc. Så da satte jeg med et problem, for det her var jo hele poenget. Så da brukte jeg AI til å generere nye, ikke eksisterende Pokémons. Som den her har ikke noe copyright, de er mine, de er ute i det fri. Så det her er Clavis, Clavicula og Clavissima. Nye, ikke eksisterende Pokémons. Og i artiklene så er det da med en nøkkel for både Pokémons, men også for norske meiser, for å vise at det her faktisk funker ordentlig også. Men de er ikke kompleks nok til å vise alt, og det fikk jeg gjort med Pokémon. Så de fikk en taksonomi, og de fikk morfar, de fikk forskjell på kjønn, og ja, kunne leke litt med det. Clavis står, det betyr jo nøkkel på latin, men det står altså for Clavis Lightweight and Versatile Identification Schema. Jeg er litt stolt av den. Målet er at det er åpent og fleksibelt, og det er jo basert på all den erfaringen vi har fra Excel. Så det her er ikke en utvikler som finner på, ok, sånn skal vi gjøre det, og så stemmer det ikke med biologien i det hele tatt. Det her er noe som er basert på ganske mye erfaring, så har trua på det her. Det er viktig å merke at det her er ikke noe programvare, det er selve formatet, det er hvordan vi lagrer ting, og vi skal jo selvfølgelig lage moduler og apper som bruker det her for å vise det, men vi ville liksom dele opp elefanten, og ha formatet, og så kan andre lage en app, og vi kan lage en app, og de kan lage en helt annen app basert på samme formatet, men vi kan likevel utveksle informasjon. Sånn har vi gjort det med Clavis. Så hvordan det funker i et nøtteskall? Artsbestemmelse er jo i grunn eliminering. Du sitter med en liste med arter, og du skal ende opp med bare en art. Du må eliminere art etter art. Så det vi gjør er at vi har en rekke med arter. Vi har noen egenskaper som er knyttet til det her kalles for statements i Clavis. Og de kan da kobles mot karakterer. Her har vi noen fakta om de artene. Og for farger så har vi en statement for hver art. Men for det med størrelse, det er en art som vi ikke vet noe om størrelsen om, så det blir et bortkastet spørsmål i denne fasen. Så her har vi utelukket, du kan ikke spørre om størrelse enda, for vi har ikke svar på alle de artene. Men farge, det kan du godt spørre om. Når brukeren da kommer med et svar, ok, ja, den er brun, ok, da er det to arter som er i konflikt med det der, de blir utelukket. Vi sitter igjen med to arter. Da tar vi hele runden på nytt. Nå er de to ikke-brune arter utelukket, og da ble størrelsesspørsmålet relevant, for nå har vi et svar for alle de gjenstående arter. Dette er et veldig enkelt eksempel, men hvis du sitter med en lang liste med arter, så er dette veldig viktig å gjøre det på denne måten.
Nå kan brukeren svare at hvor stor er den? Jo, den er 8 millimeter. Ok, da faller den utenfor rangen til den som er 9-13 millimeter, så da må det være den andre. Bare som et eksempel, sånn fortsetter du til du sitter igjen med en art. Betyr det her at dere skal lære JSON av meg nå? Neida! De som vil, jeg anbefaler det, for det er et veldig kraftig verktøy, men jeg forventer ikke at alle skal gidde å gjøre det. Så vi jobber med en editor, der du kan sitte og utvikle egne nøkler. Denne URL-en har jeg faktisk aldri delt med noen utenfor Artslebanken, så klavis.no har jeg bare... Det kan hende at den forsvinner etter hvert, for jeg har bare registrert den for å ha noe. Men den editoren, du kan velge arter, du kan opprette egenskaper, og du kan plukke og sammenligne, og så kan du kjøre nøkkelen med en gang. Den er ikke i beta engang, den er i alfa, så du vil finne ting som ikke går an, ting som er uventet, og du kan gjerne si fra til meg, men ikke bli alt for sur, for, det, for den er jo ikke ferdig. Men jeg tror at allerede nå så begynner det å bli et verktøy som er vel så kraftig enn Excel-arket, som også er et utfordrende å jobbe med seg selv. Til slutt, for jeg vil gjerne ha litt tid til spørsmål, jeg tror at det kanskje er rekt det. Jeg tror at AI er kommet for å bli. Vi har jo diskutert i Artsdagens, hva vi har det her i rett og slett. Det er jo ikke perfekt. Det vil aldri være perfekt. Skal vi ha noe som vi vet ikke er perfekt, og likevel ha det tilgjengelig for folk? Vi tror at, for det første, hvis ikke vi gjør det, så er det mange andre som gjør det. Det er det allerede, og vi har sett noen uheldige tilfeller der. Det er apper som ikke kommuniserer med usikkerhet i det hele tatt, som kan bare noen få arter, men alltid foreslår en av de få artene. Det synes vi blir veldig feil, og vi føler at vi har en rolle der for å gjøre til vårt bruk, til deres bruk, til andres bruk, den beste jobben vi kan, og gå på den stien, for å si det sånn. Men ordentlig artskunnskap, det må vi for all del, det må vi bli flinkere til å bevare, og flinkere til å formidle, for den finnes rundt omkring i kompendia og hodet til folk og bøker. Men hvis ingen klarer å få det ut, eller bruke det, så finnes det jo ikke for den personen. Så det prøver vi å gjøre noe med nøkkelløsningene. Og til slutt så tenk på kombinasjonen, det tenker jeg ganske mye på. Det blir mitt neste store prosjekt. Drømmen er jo at du tar et bilde av en sopp, for eksempel. Og så sier han at jeg er ganske sikker på at det er, jeg tror at det er den arten, men jeg er veldig sikker på at det er den slekta. Her har du en nøkkel for bare den slekta. Og så kan du med noen få spørsmål, du går rett inn i nøkkelen på riktig sted. For en nøkkel har det veldig mye feilmargin hvis du starter fra ordensnivå eller fra familienivå. Så det er så mye du kan gjøre feil for hvert spørsmål. Altså et feil svar, og du har en håp ute, for du kan ikke ende opp med riktig art. Så jeg tror at den kombinasjonen kommer til å bli veldig viktig. Den kan brukes til å både verifisere det artsoraklet sier. Vi kan sende folk et nivå. Så artsoraklet er ganske sikker på arten, men vi gir det likevel slektsnøkkelen, sånn at vi kan sjekke hva resultatet ble, og si, oi, der ble det en mismatch, så modellen er tydeligvis ikke så god på den arten likevel. Og så kan vi ta vare på all informasjon brukeren har puttet inn i nøkkelen, så vi vet at det er sannsynligvis den arten, her er bildet, her er det artsoraklet sa, med alle sannsynligheter, eller treffprosenter, og her er alt brukeren sa av egenskapene det individet hadde, og her er konklusjonen. Så vi har formalisert hele beslutningsprosessen, og vi kan ta vare på den, og vi kan gå tilbake i den og verifisere basert på den. Og jeg tror at det blir kjempespennende, så jeg gleder meg til din fremtid. Takk for meg. Ja, nå tror jeg vi har god tid til spørsmål, hvis det er folk som har det. Du nevnte at det finnes jo apper som er dårlig bestemmelse. Ja. Er det at dere klager til API mot Artsoraklet og andre apper som har brukt seg? Ja, absolutt.
Et API er et grensesnitt at du kan programmere og sende spørsmål til det som ligger bak Arch Oracle og lage din egen app basert på samme teknologi. Det vil vi absolutt. Nesten alt vi gjør i Archelobanken er, altså hele appen og alt det der, åpen kildekode. Modellen som ligger bak er et samarbeid med Naturalis, som igjen har noen samarbeidspartnere, som er nesten i mål med å akseptere åpen kildekode. Og så snart det skjer, så legger vi ut både API, også selve modellen, sånn at du kan ta modellen, trene den på nytt og trene videre med den. Så ja, det her, og det synes jeg er et viktig poeng, for det her er jo bygget på masse frivillig arbeid fra alle som legger inn ting på artsobservasjoner. Så det synes jeg er viktig at det vi lager med det går tilbake til folket og allmennheten, at alle kan jobbe videre med det her. Så det er absolutt. Og jeg tror at vi kan få åpnet API-et i neste versjon. Ja. Hvor flink er den til å skjønne det den ikke kan? Den vet ikke hva den ikke kan. Så for eksempel mennesker, den blir ikke usikker. Hvis du ligner mest på en grønlandsmåke, som veldig mange gjør. Og jeg tror det er noe med at hvit bakgrunn, blekt ansikt, grønlandsmåke. Da vil en ikke ha noe annet å sammenligne med. Og vi har vurdert, skal vi putte inn masse bilder av folk, sånn at en vet at det finnes noe som heter folk, som en kan si. Men det er veldig fort gjort at du bommer litt på det, så er den bedre på den ene hudfargen enn den andre, og så har du, ja, nei. Så det har vi bare droppet, og likens med hus, dyr og alt det der. Så kortet svaret er at den kan kun arter som man har sett før, så den vet ikke at det finnes flere arter enn det. Så nei, den er ikke smart, den er bare intelligent. Er det sånn noen tanker om hvordan man skal ha mikroskopibilder? Ja, om det er tenkt på mikroskopibilder, der er det to veier å gå. Hvis vi får tak i masse mikroskopibilder, så kan vi putte dem inn i samme modellen. For den har muligheten til å vite at samme art kan se veldig ulikt ut. Et mikroskopbilde ligger jo ikke på arten omvendt, eller på hele organismen. For det har vi for eksempel på larver og sommerfugler. De ligner jo ikke på hverandre, men de må likevel ha lært at jo, det er likevel samme art. Så det er en mulighet, men for en sånn case ville jeg selv egentlig trent en egen modell som vet at det her er sporet til sopp, eller det her er mikroskopbilder av sopp. Jeg tror at du får en mye bedre modell hvis du går for det, lager en egen modell til det. Men jeg regner med at det ligger sikkert noen på artsobservasjonen, så ligger det sikkert noen bilder fra mikroskop der ute, så den har sett det. Men det kan jo veldig godt hende at den ikke har sett den ene arten, og da sier den andre arten. Fordi jo, det er jo, hvis den har bare sett en art under mikroskopet, så ja, men det er jo lett, for det er jo bare den som ser sånn ut. Så du trenger en egen modell, og du trenger veldig mye data for å trene med. Jeg kan gjenta spørsmålet. Er det en mulighet å basere sikkerheten i identifikasjonen i Arch Oracle på antall bilder den har som grunnlag? Det gjør vi i treningsfasen ved å utelukke. Vi tar ikke med arter som var bare veldig få bilder. Konsekvensen av det er at den ikke vet at den arten finnes. Så den arten som ligner på, som har flere bilder, vil det alltid være svaret. Så det er en balansegang å gå. Skal du trene modellen med kanskje par titalls bilder, sånn at den i hvert fall vet at arten finnes? Eller skal du ta bort den arten, men da er konsekvensen at den aldri vil si den arten? Usikkerhet i Arch Oracle er ofte sånn at at du får 50-50 for to arter, da har den ikke det grunnlaget. Så antall bilder er ett mål. Men det kan jo være en sjelden art som du i hvert fall vil at den skal vite om, eller en fremmed art, eller kanskje en dørstokkart som er på vei inn, som vi absolutt vil at den skal gjøre en god jobb. Så det,
Det er en balansegang, og det er en av målene, men vi gjør det mest i treningsfasen at den tar høyde for det. Så er det dynamikk i hva neste... Ja. Du velger den neste karakteren som gir deg størst sannsynlighet for å komme i mål, er det riktig? Spørsmålet er det en dynamikk i spørsmålene, sånn at spørsmålet i Klavis og det systemet, at neste spørsmålet blir det mest hensiktsmessige spørsmålet? Ja og nei, for det er mulig å regne ut hva det mest hensiktsmessige spørsmålet er. Hvis du har et spørsmål som utelukker enten 99 eller en art, ja, hvis du sitter igjen med 100 arter, så er det et dårlig spørsmål, for sjansen er veldig stor for at du er en av de 99. Da har du utelukket en art, nå må du, hvis du skal fortsette sånn, så har du 100 spørsmål. En art som utelukker 50-50 er mye bedre. Så det regner jeg ut hele tiden. Det er ganske tungt for stakkars mobilen, men det går an. Og så ga vi dem som sitter på nøkkelkunnskapen muligheten til å overstyre det der ved å sette en egen rekkefølge ut fra demmer sitt kjønn, hva er det beste spørsmålet til, synes de. Og alle endte opp med å gjøre det. For alle vil bestemme rekkefølgen på spørsmålene. For det er dem som vet hva som er mest relevant nå. Og det at systemet regner ut, jo, men faktisk så er det litt. Så det har vi i neste versjon, så har vi faktisk ikke implementert det. For da tar den rekkefølgen som redaktøren, altså arts-eksperten, angir. For et jeg mener at det er en viktig type kunnskap som vi ikke bare må overstyre. Det er ofte en blanding av forskjell mellom makroskopisk og mikroskopisk, der du kanskje bare har det ene. Den optimale nøkkelen har jo du kan alltid hoppe over spørsmål så lenge det er et annet spørsmål som du kan svare på. Du ser til enhver tid hvilke arter du sitter igjen med. Så kanskje du ender opp med tre arter, og du har kun mikroskopiske spørsmål. Det vet jeg, ok. Det er en av de tre, men hvis jeg skal, nå må jeg kjøpe meg mikroskop. Andre ting vi jobber med nå er å kunne tagge spørsmål med krav eller vanskelighetsgrad, sånn at en bruker kan si jeg er interessert i sopp, men jeg har ikke mikroskop, så det er ikke noe vits å spørre om sånne spørsmål. Da kan de angi det, og så får de bare det makroskopiske, og da kommer de kanskje ikke i mål i den forstand at det er bare en art, men de kommer så langt de kan komme med det de har. Hva er det læringsmaterialet til modellen har vært? Er det alle bilder som ligger på Artshops og Artsdatabanken? Har dere fjernet bilder som er fra usikre funn? Har dere bare brukt bilder fra validerte funn? Vi har prøvd oss frem litt, og vi fant ut at den beste modellen er faktisk den som får alt. For altså både uvaliderte funn og bare... Hvis vi har et bilde og vi har en identifikasjon på det, så bruker vi det. Modellen viser seg å være ganske robust. I likhet med oss folk, hvis vi lærer om en ny sopp, og noen sier noe feil en gang, betyr det ikke at vi aldri kan lære den soppen i fremtiden. Altså et feilsvar, eller et par feilsvar, vil ikke ødelegge hele modellen. Den er robust, sånn sett. Så vi bruker alt, og det er det som gir den beste ytelsen. Vil det være mulig å gi den med et utsnitt av vegetasjonen og få til å gjenkjenne flere forskjellige plantearter? Spørsmålet er det mulig å ta et bilde av vegetasjon, kjenne igjen flere arter, koble det mot artens økologi og kalkkrav etc. og si noe om naturtypen, habitat og så videre. Ja, altså den kan, det den gjør nå, hvis du gir den et bilde med flere planter, så vil den som regel gi treff på alle de, så den, hvis det er tre arter der, så vil den være omtrent en tredjedel sikker. Det er ikke alltid det funker sånn. Hvis du har en bie med på en blomst, så vil den ha lært at hvis noen tar bilder av en bie på en blomst, så er det ikke blomsten folk er interessert i, det er et bie. Så det svarer en det. Men ja, det finnes sånne modeller som ikke bare
klassifisere, det her er en klassifiseringsmodell, men som kan annotere, som sier at ok, der er en sånn plante, der er en og en, der er en sånn en. Og det kunne vi brukt til noe sånt, men da må vi ha alle de egenskapene og hele koblingen mot økologien, det må vi ha på plass. Da må vi ha en egenskapsbank som et annet prosjekt i Artsfeldbanken, som igjen må bli koblet til NIN. Så det, jeg har mange kolleger som må jobbe hardt for å få til det der. Men i utgangspunktet, ja. Og det vi har jo snakket om, vi kan jo sende alle våre humlebilder til plantemodellen, for vi har jo ulike modeller. Den først så bestemmer den hva det er, og så sender den til riktig modell. Så hvis vi sender alle humlebildene våre til plantemodellen, så kan vi si kanskje noe om pollinatorrollen til den humlearten. Sånne ting er jo... Nei, så det er mange muligheter, men en av de tingene vi gjør nå, kan jeg si, er at vi har en modell som prøver å finne arten som brukeren sannsynligvis er interessert i, zoome inn på det, og så ta gjenkjenninger på det. Så hvis du har en hel skog og det går en ulv i bakgrunnen, så er det sannsynligvis ulven, bare at du ikke har zoomet inn nok, eller du har sikkert zoomet inn maks, men det var det du kunne fått til. At den da zoomer inn på ulven, sånn at du får et svar på ulven og ikke på bjørka som står foran. Så vi jobber med sånne ting. Ja. Så om noen år? Ja. Jeg skal ikke slutte med å jobbe med det her. Nei. Du sa noe om hva slags bilder som er best egnet til at gjenkjenningen blir bedre. Altså, ja. Det er også avstand unnafra detaljer. Du snakker jo ikke om sånt. I disputasen så snakket jeg om hvilke bilder som er viktige for modellen og forbedre modellen. Jeg tok en test og trent modellen med akkurat likt antall bilder for diverse arter innenfor diverse artsgrupper, og så hvordan modellen blir bedre hvis du ga den flere bilder. For å se, etter hvert så vil den ha nok bilder, så vil den ikke lære noe mer av bildet 1001-1002. Men for noen arter så er det kanskje nødvendig at den har minst 2000 bilder. Så det kan være forskjellig fra artsgruppe til artsgruppe. Og der fant jeg ut at ja, det er insekter vi har desidert minst av per art, fordi det er så himla mange insekter, og fordi folk er vanskelig å ta bilder av, ikke alle som er så interessert i mygg at vi har det. Planter er litt sånn midt på treet, og så er det fuglene og sånn helt øverst. I representasjon. Altså jeg fant at likevel er det plantene vi kan vinne mest på. For plantene, du har du kan ta den i blomst, du kan ta av blomsten, du kan ta den bladen, du kan ta rota, du kan stenge den, og alt det der er viktig, og alt det der er ting folk tar bilder av. Og for å koble det mot artsorakel, så har du i artsorakel mulighet til å ta flere bilder av samme individ, så har flere vinkler, og det vil jeg absolutt anbefale, for det vil hjelpe masse med artsbestemmelser. For du kan kanskje det er et kjempebra egenskap, som bare ikke er synlig på det ene bildet du tok, så ta flere bilder, ta litt sånn blomsten og stengelen, og hvis den planter det. Jeg nevnte at folk kan ta modellen og bruke den selv. Ikke ennå, for vi må ha alle i prosjektet må være enige om at det der er greit. Det vi aller helst vil er at modellen ligger der ute, det er et par gigabyte å laste ned, men da har du, kan du kjøre på egen maskin og du kan gjøre med det hva du vil. Vi kan jo gi tilgang til modellen sånn at folk kan sende et bilde og få et svar igjen i form av JSON, men så lag sin egen app eller i sin egen applikasjon, bruk det der. Problemet med det der er at hvis vi gir det helt fritt, nå må vi være sikre på at det ikke er en person som kjører gjennom 10 millioner bilder, og, ja, for da bryter jo hele systemet sammen. Men vi har et ønske om å gjøre det åpent til alle, absolutt. Så er det sånn at man kan, er nå da, at man kan få tilgang til å bruke modellen deres, men ikke liksom trene opp med det sitt eget, men kunne lage en egen chat. Det håper vi blir snart, at du kan lage et eget grensesnitt. Akkurat nå er det sånn at du bruker grensesnittet vårt, for vi må ha kontroll på at det ikke blir enorme mengder, så da må vi bygge et eller annet at jeg gir deg en
token, sånn at du kan bruke så og så mange per dag og sørge for at det ikke blir oversvømmet. Kan vi låne denne delen? Ja. Ja, sånn, så det har vi jo gjort, og både vår søsterorganisasjon i Danmark og Sverige har jo fått tilgang til modellen for å teste den, og fant ut at jo, faktisk så er det den beste modellen også for Sverige og Danmark per i dag. Har du sett Archerakel hallucinere? Altså se ting som ikke er der, men som på grunn av treningen venter på å finne deg? Om jeg har sett at Archerakel hallucinere, at den skjer ting som ikke er der? Et klassisk eksempel er hvis du tar et dårlig bilde av en busk, da vil en quote unquote anta at det ikke er busken det gjelder, men det er sikkert en fugl der et sted. For det er fuglefolk som tar dårlige bilder av busker. Så da sier en svart rost. For hvis du hadde vært interessert i busken, så hadde du tatt bra bilde av busken og så litt nærmere. Så ja, den hallusinerer på den. Ok. Du skal selvfølgelig få en påskjønnelse. Det blir marmorøstersopp på deg. Hjemmedyrkningssett. Thank you.